Vi etterlyste en hovedplan, rett og slett, hvor vi hadde avklart en del områder som skulle ha et varig vern, og det har vi fått gjennom denne planen. Vi forventer at dette verktøyet skal gjøre at byråkratiet går raskere. Jeg tror dette den farbare veien vi har i et demokrati, hvor mange stemmer skal bli hørt. Vi kan ikke ta vare på alt. Vår fortid har satt spor gjennom tusener av år, og det vår oppgave å bevare sporene for kommende slekter. Noen steder må vi bevare, og andre må vi utvikle. Vestfold fylkeskommune har derfor sammen med 13 kommuner laget et verktøy, RPBA, Regional plan for bærekraftig arealpolitikk. Planen tar for seg fremtidens arealbruk på mange felt, og en liten, men viktig del kulturminnevern. Oppgaven vår i Kulturarv i Vestfold fylkeskommune å balansere vern av våre fortidsminner med behovet for utbygging og et moderne samfunn. Når sakene kommer inn det viktig at de løses kjapt uten å gå på akkord med kvaliteten. Vi har jo et av Norges beste jordbruksområder å ta vare på. Det utrolig godt jordsmonn her. Vi jo litt over gjennomsnittet interessert i kultur også. Og sånn sett det ikke noe vanskelig for oss å se det verdifulle i å ta vare på disse områdene. Det å ta vare på de store sammenhengende landbruksområdene blitt en veldig viktig politisk målsetting for oss. Med bare litt over 2000 kvadratkilometer areal og en økende tilflytting Vestfold fylke utsatt for et stort press på landskapet. I Norge på bare 15 år et område på størrelse med 1000 fotballbaner med matjord omdisponert. Og det store vei- og jernbaneutbygginger som krever sitt i Vestfolds fruktbare natur. Det eneste som ikke vokser her arealene. Over 80% av Vestfolds befolkning bor på under 20% av arealet fra Raet og ut til kysten. Slik har det vært lenge, og det derfor store interessemotsetninger når vi skal huse enda 100 000 mennesker. I Vestfold har vi valgt ut 37 områder som har en spesiell betydning i kulturminnevernsammenheng. Det veldig viktig at vi har en plan, for når vi driver med forvaltning av kulturminner, så vi del av et veldig stort system. Og da må vi ha en klar stemme om hva det vi ønsker å gjøre, og den må ligge fast over tid. Og da trenger man en god plan. I denne planen her så det viktig å være tidlig og tydelig. Vi skal være veldig raskt ute med å fortelle hva som våre interesser, så folk skal rett og slett ha plassert oss så tidlig som mulig. Utbyggerne de merker at denne planen finnes ved at i de områdene som alle har vært enige om at det greit med utbygging, der det lett å få gjennom ønskene deres. Så merker de det på den måten når de kommer i områder hvor vi restriktive, så vil de merke at det mye vanskeligere å få til byggeprosjekter. Nå jobber Jernbaneverket med forslag til planprogram for en ny dobbeltsporstrekning mellom Tønsberg og Larvik. En jernbane som dimensjonert for 200 eller 250 km nødvendigvis ganske stiv, og det ikke mulig å svinge unna alle arealverdier på veien. Men jo tidligere man får informasjon om de viktigste arealverdiene, jo lettere det å ta hensyn til det i den videre prosessen. Og i den planfasen vi nå, så jo kunnskapsgrunnlaget kjempeviktig. Jo bedre kunnskapsgrunnlag man har, jo bedre blir vurderingene. Og den regionale planen for bærekraftig arealpolitikk i Vestfold gir et veldig godt kunnskapsgrunnlag på det plannivået vi nå, til å gjøre gode vurderinger av hvilke korridorer som skal være med videre i prosessen. Altså, det ikke gjort noen forundersøkelse i RPBA av betydning uten at man har gått inn på kartene. Så vi må ut i marka og grave og kjøre undersøkelse akkurat som før. Men man har sagt at skulle man da finne noe, så vil det med stor sannsynlighet bli frigitt. Og det en forutsigbarhet i seg selv. Men jeg skal skryte litt av Kulturarv, fordi at de foroverlent i sin bruk av teknologi. Og det gjør at vi kommer raskere til mål når vi først skal sette i gang disse kulturavklaringene. For det må vi uansett. Og dette med bruk av beltebiler, droner, der de svært avansert, altså. Og det bra. I den regionale planen der har vi delt inn Vestfolds landskap i 3 arealkategorier. Et område som vi sier ja-områder,
Og der har vi sagt at det er greit med utbygging. Vi vil legge til rette for det og strekke oss langt, sånn at utbygging kan skje på bekostning av kulturminnene. Og så har vi store landskapsområder, hvor vi hverken har sagt ja eller nei, hvor vi tar det fra sak til sak. Så har vi nei-områder. Det er 37 kulturmiljøer som er så viktige for historien vår at der skal det veldig mye til før man får gjøre noen endringer og gjøre noen utbygginger. Mange av dem er kjente steder som Herregården i Larvik, Slottsfjellet og middelalderbyen i Tønsberg, og gravhaugene på Borre. Men det er også områder som ved første øyekast ikke viser frem så mye. Et av disse stedene er området rundt Holmsvannet og Revåvannet på grensen mellom Re og Holmestrand. Dette er et av de riktige gamle bosettingsområdene i Indre Vestfold. Stedsnavnene som Gjøgri, Herkjeft og Vam vitner om en annen tid. I dette området kan vi se spor av gårdstun og veier helt tilbake til jernalderen. Men det er også langt eldre funn herfra, med spor fra steinalderen og de første bøndene i Vestfold. I tidligere tider så la man veiene helt annerledes enn vi gjør nå. Da løp veiene fra gård til gård og gjennom tunene. Og disse systemene her er jo veldig gamle. Det ser vi på navnene på gårdene langs veiene. Og vi ser det også på at mange av disse gårdene har det vi kaller for gårdsgravfelt. Og det er der gravhauger hvor den gårdens ett ble gravlagt. Når man skal gjøre et utvalg av de aller viktigste kulturminnene i et område, så må man ha et stort blikk. Man må heve seg opp fra enkeltsteder, opp fra tettsteder, opp fra kommunene og se fylket under ett. Og vi må også se Vestfold i forhold til resten av landet. Og så må vi gjøre et utvalg av det aller viktigste vi har. Vi har rett og slett vært veldig påpasselige med å ikke velge oss for mye. Så hvis vi hadde lagt hånda på Åsgårdstrand, og vi har lagt hånda rundt mye av Tønsberg, og hvis vi skulle gjort det samme overalt, så ville vi jo ikke prioritert. Så i Åsgårdstrand så har vi valgt Munchs hus med strandlinje. Liksom. Det er virkelig der vi vil sette fingeren på. Dette er superviktig. Åsgårdstrand er kjempeviktig, men vi trenger ikke å markere det med å definere inn hele det som et kulturmiljø. De 37 områdene har vi i Vestfold fylkeskommune valgt ut på et veldig faglig grunnlag. Vi har sett på hvilken vitenskapelig verdi de forskjellige kulturminnene har. Vi har sett på hvilke muligheter det er for å finne ukjente kulturminner der. Vi har sett på om det er en god helhet mellom kulturminner som ligger bevart ute i landskapet og landskapet i seg selv. Og så har vi sett på hvor variert det er, om det er fra mange forskjellige historiske perioder. Og så har vi også tenkt på opplevelsesverdi. Vi har sett på at dette må være områder som kan bety noe for folk, hvor man kan tenke at ja, dette her det er viktig, og det skjønner jeg hvorfor man skal ta vare på. Valget av disse 37 områdene forutsetter at vi planmessig har bestemt å gjøre byråkratiet og saksbehandlingen så enkel som mulig i andre arealer. Det er derfor i arealplanen også markert rundt 40 områder hvor utbygging er ønsket og tilrettelagt. Ja-områdene i den regionale planen er noe ganske nytt for kulturminneforvaltning på landsbasis. Der har vi forpliktet oss. Vi har sagt at her vil vi strekke oss langt. Og de gangene hvor det ikke lar seg forene å både ta vare på kulturminnene og bygge ut, så er vi innstilt på at kulturminnene må vike plassen og fjernes. Det er nok mange i mitt fagfelt rundt i Norge som vil si at vi har gitt veldig mye, kanskje for mye. Men jeg tror alternativet til å være litt proaktiv og forstå de utviklingstrekka som vi ser, tilsier at man må kunne ta og gi og prioritere tøffere for å bli hørt. Og det å være tydelig med hva som er viktigst, der hvor presset på arealer er størst, det er avgjørende viktig hvis du har tenkt å være tidlig og tydelig og være forståelig. Altså Utvelgelsen av de viktigste kulturmiljøene i en regional plan er som sagt, det er ikke vanlig, men det bidrar til en veldig tydelighet. Og de har på en måte turt å gjøre noen veldig vanskelige prioriteringer på hva som er de viktigste områdene. Og det er kjempenyttig for en utbygger når vi skal planlegge videre at fylkeskommunen har vært så tydelig i å prioritere hva som er viktigst.
Det er gjort innenfor kulturmiljø og landbruk, men vi kunne ønske oss at det også ble gjort innenfor de andre temaene i planen. Vi kunne ønske oss at man sa noe om de områdene som har fått høyest verdi. Og så ser vi at det er noen temaer som er kanskje vanskeligere enn andre. For eksempel landskap kunne vi kanskje ønske oss at det var noe mer presist omtalt. Vi forventer jo over tid nå at antall dispensasjoner til plan vil nærmest bli borte. Så vil vi jo da unngå dette forferdelige samfunnssløseriet med ressurser, som det når noen søker dispensasjon fra lover og planverk. Jeg synes det må være viktig at man er trofast mot det. Det er jo under prosessen når du rigget hele dette konseptet, at du skulle komme med dine innvendinger og dine forslag og ideer. Det er et stadium som nå ligger bak, og jeg synes at det må være viktig at vi, enn så lenge når vi har dette her, så forholder vi oss til det. Det å gjøre seg kjent med disse prinsippene, det tror jeg er det viktigste rådet jeg vil gi til nye politikere. Det å skjønne hvordan det virker, hvordan det er bygd opp, og kjenne begrunnelsen for de enkelte tiltakene, og rett og slett hele ideen med prosjektet. Gjøre seg kjent med det. Byråkratiet er en forutsetning for et sivilisert samfunn. Også byråkratiet rundt kulturminnevern. Vi vet ikke i dag hvilke metoder man kan bruke for å undersøke kulturminner i fremtiden. Arealpolitikken vår skal ta vare på landskapet for kommende slekter, og gi dem muligheten til å forske videre i sin fortid. Med RPBA har vi forsøkt å gi forutsigbarhet for utbyggere, og trygge våre viktigste kulturminner, og lede veien inn mot en blomstrende fremtid for Vestfold.